Jeg vil også begynne med å takke interpellanten for å ha reist høyere på dagsorden. Ikke bare ett, men flere interessante spørsmål. Hvis jeg så kan tilføye en aldri så liten kritikk, så vil jeg kanskje si at interpellasjonen kunne vært enda bedre hvis den ikke hadde kommet til skade for å blande sammen flere problemområder som hver for seg er interessante. Jeg skal illustrere det med et eksempel. Det er nemlig ikke slik at det som interpellanten selv kaller de norske romfolkene, og dermed har interpellanten også selv gitt uttrykk for at hun sondrer mellom de norske romfolk og de som kan utgjøre et press mot flere nasjonalstaters grenser. Det er nemlig to vidt forskjellige grupper, selv om de i en fjern fortid kan ha etniske utspring som er sammenlignbare. Jeg tror ikke det er noe bidrag til å øke eller bygge ned fordommene mot de norske romfolkene ved å si at de livnærer seg ved tigging. Det er ikke situasjonen. De som livnærer seg ved tigging, det er for det første andre nasjoner enn romfolk, men i den grad det er romfolk, og de er overrepresentert blant tiggerne, så er de innreist for det formålet. Jeg er likeledes litt spørrende til den historiebeskrivelsen vi får når det gjelder norske velferdsstatens evne til å ta vare på det vi før kalte sigøynere, som nå er romfolk. I min kommunalpolitiske fortid så hadde jeg gleden av i 4 år å være leder for det som het Sosialomsorgsnemnda i Oslo kommune. Vi hadde tilsyn med alle tiltak som ble gjort overfor sigøynerne. Oslo kommune var som viktigste vertskapsby for sigøynerne, som det da het. Også de som hadde full boligdekning for romfolk. Så hadde de allikevel et foretrukket livsmønster som gjorde at barna ikke slo rot, ikke gikk fast på skole, og det har selvfølgelig vært med på å reprodusere en del levekårsulemper for denne gruppen. Og jeg mener fortsatt at det er grunn til å følge utviklingen, den sosiologiske utvikling, for de norske romfolkene, og se om det er ting den norske velferdsstaten kan utbygge, som gjør at ingen grupper som vi har ansvaret for i Norge faller utenfor den gode velferdsstaten. Når det da også i interpellasjonen henvises til brudd på menneskerettighetene som da skjer overfor gruppen av romfolk som er mellom 10 og 12 millioner, altså i motsetning til statsråden og interpellanten, så er man altså internasjonalt nok så enige om dette tallet. Både Amnesty International og Europarådet er enige i at det er snakk om mellom 10 og 12 millioner. Og for bare 2 uker siden så har altså EU-kommisjonen fremmet en strategi for hvordan medlemsstatene skal ordne opp og inkludere romfolket på sine ansvarsområder. Men de begynner sin strategi med å fortelle medlemsstatene at det er de som har primæransvaret ut fra sin nærhet til befolkningen, ut fra sin kompetanse og kunnskap, til nettopp å inkludere marginaliserte befolkningsgrupper. Det er alltid et nasjonalt ansvar. Så jeg kan derfor ikke holde med interpellanten når hun sier at vi ikke bare har et ansvar for de norske romfolkene, men vi har i prinsippet ansvaret for alle. Det er i hvert fall ikke i samsvar med det som den europeiske tilnærmingen til dette området. For øvrig er det kommet en rapport som nettopp viser en fullstendig oversikt over alle medlemslandenes ulike tilnærminger for å bidra til denne inkluderingen. Det er basert på 4 hovedsøyler. Det er integrering i arbeidsmarkedet. Det er å sørge for at barna kommer på skolen. Det er også det at man gjør en innsats for at de kan bosette seg, selv om andre da av og til, eller en stor del da, velger å opprettholde et nomadisk reisemønster. Og det er også
den fjerde søylen er dette med helse, at man heller ikke faller ut av det helsetilbudet som skal være grunnlaget for velferdsstaten.